Vi befinner oss nå på Darbu, et lite tettsted, et stopp unna Kongsberg. Og dette er stedet vi skal snakke om her i dag. Og her har vi selvfølgelig Darbu togstasjon. Og like unna er Darbu barneskole, som er læringsarenaen for Darbus framtid. Men som alle skoler så trenger de et bibliotek. Og som dere kan se er biblioteket åpent fra klokken 14.00 til 19.00. Skal du lage middag, er jokeren neste stopp. Og her finner du det meste du trenger. Alt fra tyggis til agurk. Så er det jo lov å ta seg en liten smaksprøve. Takk skal du ha. Tusen takk! Ha det bra! På frukt og grønt er jokeren vel og bra, men den dekker ikke dine åndelige behov. Så derfor bestemte vi oss for å besøke Fiskum Gamle Kirke. På veien kan vi støte på flere av Darbus ambisiøse ingeniørprosjekter. Dette er gamle Fiskum handelsbru. Det var her Fiskum smuglet salt i tasker på piskede esler fra Santorini under Napoleonskrigen. Og i 1912 bestemte Darbu seg for å oppgradere hengebrua. Og dette har kanskje vært Darbus viktigste utviklingsprosjekt siden. Naturen kunne ikke vært flottere. Ja, Fiskum Gamle Kirke. Siden 1420 har dette vært knutepunktet for spirituell opplysning for gudfryktige darbuere. Det var ikke før 1640 menigheten skilte lag, i en uenighet om Jesu blod faktisk er bra for kolesterolet, og Fiskum nyere kirke ble etablert. Det var ikke få av feidene som fulgte med siden. Segregeringen manifesterte mange av de andre uenighetene som splittet befolkningen, som: skal biblioteket bytte åpningstider med jokeren? Hvor høy skal den nye kronen bli? 143 etasjer? Eller kun 111 etasjer? Med eget kapell. Og er det så viktig at Cthulhu har etablert seg i Fiskumvannet? Uenigheter som dette og andre har med årene utspilt seg som voldelige sammenstøt med jevne mellomrom. I 1755 ble det vedtatt at disputene skulle løses ved organiserte slag på jordet mellom kirkene. Dette blir på folkemunne kalt slagarbeidet, og frem til i dag er Darbus svar på konfliktløsninger. Så, du er altså hjertelig velkommen til Darbu.
Et hyggelig sted med lokale tradisjoner og matkulturell integritet. Skulle du likevel ønske å gå av et stopp før Kongsberg, så husk, alt ikke som det virker sånn.